If folks disapprove it, we can have fun, yeah. Don't need no money, and we can be brilliant with our millions. Baby, it ain't no groove. Wanna come over? Wanna get moving, grooving. If folks disapprove it, we can have fun, yeah. Don't need no money, and we can be brilliant with our millions. God morgen, folkens! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til vlog 211 og vlog 3 av Kroatia-vloggene. Hei, pappa! Hei, Henning! Hei! Solkrem! Du har solkrem? Ja, jeg får solkrem! Får du solkrem? Ja, jeg har fått solkrem allerede. Nå ligger vi på noen sykt kjellige strandsenger. Vi koser oss og slapper av. Hei, Henning! Hei! Senere i dag så skal vi bort på det der hoppegreiene der borte. Vi ser borte her etterpå, det blir kult. Men før det, så skal jeg zoome ut, og så skal jeg nyte denne fantastiske solen. Jeg kan ikke blogge sånn, for da tar jeg en skikkelig trynne der, vi kan skille. Sykt gøy, sørg for at jeg måtte kutte ut her, men kramen min døde, og vi ble slitne. Men da var det gøy. Nå skal vi ta oss og finne oss et sted å spise. Jeg ligger her og chiller etter en halvtimens tid. Og ja, det er god stemning, ja. Folkens, hvis du klarer å se der borte, så er det enda en ny skogbrann i Kroatia. Denne gangen er den mye nærmere Trogir. Altså, vi er på en strand nå, der er Trogir by, der er brannen, og der bor vi. Så det er en svær brand nå, det var mye mindre stad, det hadde røvet mye større. Forhåpentligvis så klarer jeg å få kontroll på den. Damn. Så, da har jeg fått personlig båttaxi hjem. Ja. Ja. Kom til oss vekk fra branden. Og bort fra øya. Nå skal vi til vår øy. Ja, nå skal vi hjem. Nå skal vi hjem. Det er en fin båt. Ja, vi har ingen sjåfør. Hæ? Ja, det er godt vi har privat båt. Ja. Jeg tror det var det mye, båtene. Det er så mye mat i de andre båtene. Ja. Nå befinner jeg meg på et eller annet sted på utkanten av Trogir. Det er en katt. Det er to katter. Nå, så søte katter. Hei, katter. Så nå skal jeg opp her, så finner de jeg skal møte. Hei! Nå er vi i byen. Vi går rundt. Er det turister i byen egentlig? Chiller.
Så vi har rett og slett mat, veldig godt. Og det god stemning. Det mye folk i byen også. Det lørdag kveld. Mye turister her. Hvordan er det fint her? Ja, dritfint her. Det kjempekoselig. De har vært her sånn drit lenge, forhold til meg. Og det skal være her noen dager til. Ja, så gøy. 3 dager faktisk. Ja, det ikke lenge. Nei, jo. 4. Det 3 dager. Vi koser oss, går ut rundt og chiller. Max, hey guys. Men så klokken mye. Det sent. Vi er på vei hjem. Vi skal sove. Så her fokus. Så jeg tenker folkens at vi tar oss enda dagens vlog her. Jeg håper likte den, ikke sant? Hva med det vann gjør hvis du likte den? Vi må swipe opp. Nei, vi må like den. Åja, like! Jeg har ikke swipe opp på YouTube, kjære deg. Jeg tror dere må forstå, hvis dere er på mobilen, så må dere swipe opp og trykke like, da. Ja. Ja. Så gjør det, folkens, og så ses vi igjen. Åh, den blir mørkt her. Vi ses igjen i morgen, folkens, klokken 15:00 eller noe sånt. Det kommer litt sånn, ja. Vi ses i morgen. High five!